ned på banen her på Golsfjellet. Det klokken 9 om morgenen. Vi på BMW X-Drive Experience. Her først ut skal vi kjøre en M240i X-Drive som står bak meg her. Og så har vi også en M140i X-Drive som står bak meg her. Vi har 2 instruktører fra brannvesenet som kan kjøre. Jeg tror jeg kan kjøre. De kan faktisk kjøre, og de skal hjelpe meg å komme rundt banen her, ned på isen, trygt og godt, men så raskt som mulig. Og etter hvert så skal vi få lov til å skru av antispinn-systemet og sikkerhetshjelpemiddelet, så vi kan ha litt moro, forhåpentligvis komme litt breit, og kjøre mest mulig med blikk ut av sidevinduet. Da er vi ferdig med første runde med underholdning. Det var med M140i X-Drive og M240i X-Drive. Vi fikk faktisk lov til å skru av antispinn og alt mulig etter hvert. De synes vi var så flinke, selvfølgelig. Nå skal vi få sitte på med en profesjonell racersjåfør bort i BMW M850i. Han skal ta oss noen runder på banen og vise oss hvordan man egentlig skal kjøre. Hei, Kristian. X-Drive-demonstrasjon når man tar den ut til grensene. Ja. Og det 4-hjulsstyring i den bilen her, ikke det? Ja. Synes du det en fordel, eller? Ja, altså, helt ærlig så gjør jo det bilen mer kjørevennlig, i hvert fall på fast underlag. Om det har så mye å si nå på isen her, det vet jeg ikke. Var det det vi har? Selv om det is, og vi ikke på rallypigger, vi på lappidekk, ikke sant? Ja. Med litt ekstra pigger, så kjenner jeg... nå sliter kameraet litt grann her. Så kjenner jeg G-kreftene skikkelig. Vi kjører egentlig ikke så voldsomt fort, vi oppe i 90-100 km/t. Så det her går i helvetes fort, altså. Jeg ferdig med runden. Jeg ble så oppslukt i hastigheten vi hadde at jeg skudde av når jeg trodde kameraet ble skudd på. Og så vil jeg bare si tusen takk for turen, Kristian. Det var veldig hyggelig. Nå skal jeg videre og kjøre BMW 3-serie. Lykke til. Takk. Fått kjøpt meg en liten tur i helt ny BMW 3-serie. Her en 320D X-Drive rundt litt over 190 hester og 400 Newtonmeter. Veldig glatte veier, mye snø og is, og som BMW som vi kjenner, veldig fin balanse. Kjennes nesten litt sånn bakhjulstrekk, men kommer du litt ut i sladd og sånn, så henter 4-6-systemet deg inn igjen, og uten dramatikk eller mye håndarbeid. Ja, vi fikk kjørt bare en halvtime, så det litt vanskelig å bedømme bilen ut ifra det, og så vi ikke på tørr asfalt og sånne ting, men første inntrykket på norske veier på vinterføre ekstremt bra, veldig stabilt, og nesten litt mer lekent enn jeg kan huske fra før. Vi kjørte en luxury-utgave i veldig norgesvennlig grått. Veldig business, litt kjedelig kanskje, men så har de også en M-sport-pakke på denne fine blå 320D X-Drive her.
Da kan du lure naboen litt og få litt til å tro kanskje at du har kjøpt en M3 i stedet for. Endelig litt fred og ro mens alle de andre spiser der inne, så har jeg valgt å være igjen litt og få se litt nærmere på denne Rolls-Royce Cullinan. Rolls-Royce påstår at de har bygget den ikke fordi at SUV-markedet har vokst så innmari de siste årene. De sier selv at de er egentlig litt for sent ute til å få en del av den kaka. De har bygd bilen på grunn av at kundene vil gjerne ha en SUV. Cullinan er basert på Rolls-Royce Phantom-plattform. Bilen har de brukt 8 år å utvikle. Den har en V12 Twin Turbo-motor. 870 Newtonmeter, hvis ikke jeg tar helt feil. Bilen er full firehjulstrekk drevet. Det som er litt interessant, det er en automatkasse i bilen, og den kan du ikke overstyre manuelt. Den bruker satellittoverføring for å gi informasjon til automatkassen om hvordan den skal oppføre seg på veien i forhold til hvor du kjører og hvordan terrenget er. Velkjent pinstripe som fortsatt er håndmalt av en kar hos Rolls-Royce. Ikke alle bilene blir levert med denne pinstripen. Da hadde han ikke hatt så mye annet å gjøre. Neste detalj som var veldig interessant, det er kromlisten her, som er i ett herfra på A-stoppen, bortover hele bilen, ned, og så tilbake igjen, rett før bakdøren der åpner opp. Vanligvis på en bil så ville du ha sett skøyte et eller annet sted langs veien. Rolls-Royce er veldig stolt av det. Så jeg får lov å åpne opp her. Bensinlokket er nå en veldig fin sånn krom finish på. Det har Rolls-Royce visst nok fått litt kjeft for før. De synes det var litt kjipt å bruke mange millioner på en bil, og så fikk du en litt kjip plastlokk, så nå har de bygget en veldig fin kromlokk. Kanskje ikke at eierne fyller bilen så veldig mye selv, men når jeg først gjør det, så skal det være litt av en opplevelse. Her er altså en nylig liten detalje. Til og med ventilhettene har Rolls-Royce på. Selvsagt. Og selvsagt så har hun nydelig dame her på plass. Og den her velkjent Rolls-Royce grill. Sjekk den her, den er jo må være 50 cm høy. Jeg fikk dere en liten førsteinntrykk av Rollsen. Da kan jeg si med en gang at vi har en liten hemmelighet. Vi har blitt invitert til prøvekjøring senere i året. Så da må du følge med. Da skal vi til utlandet og få kjørt den ordentlig. Men nå skal vi ned på isbane og få testen på glatta. So the gear lever is towards you and down. That's it. That's it. Jeg merker jeg er litt nervøs nå. Det er første gang i en Rolls-Royce. Yay! It's so controllable, isn't it, on the front? Yay! Oi, nå tør jeg å dra på litt mer. Jeg merker at man blir litt sånn satt med en bil som er så stor og tung og dyr. Faktisk så, se her, da kommer jo smilebånd på. Det er bare å tørre å dra på, så kommer bakenden ut, litt kontra. Vi har jo veldig god plass her, så det gjør ikke noe som går litt breit her.
Skjemaet går jo veldig fort her. Nå det litt mer ned på jorda, litt tilbake til hverdagen. Vi nå kjører BMW X2 2 liter D X-Drive her ute på veldig glatt isbane, litt tettere svinger. Målet å komme rundt, bruk gass og rattbevegelse, ikke bremse, klare alle svinger, få rope mest mulig ut, komme i breisje, men kontrollert. Siste moro i dag. Vi på en ganske kort terrengløype i nye BMW X5. Akkurat den bilen vi kjører nå nå skal jeg prøve å følge med her, så jeg ikke river av noen deler av bilen. Det M50D, ikke det, Håkon? Jo, ser du det? Ja. Og den har elektroniske understell. Og det betyr? Det betyr mer komfort, da. Mer komfort. Men også heftigere kjøreegenskaper. 400 hester, 760 Nm. Vi kjørte X5 med luftfjæringsdag. Jeg kan si at komforten i den her noe helt annet. Den med luftfjæring, så vi ble ikke akkurat kastet rundt bilen, men du blir på sånt underlag så kjenner det veldig godt. I den her rett og slett ganske deilig tur, egentlig, vil jeg sagt. Snøen ganske dyp her, så det veldig lett å sette seg fast. Det gjelder det å være litt rolig inn i svingen, og så gi ganske godt med gass ut. Men den drive-momenten her, den ordner det meste. Den bilen her vil gjerne frem. BMW sier selv at her ikke en ren terrengbil, men forrige X5 har til tider fått kanskje litt kjeft for å være en litt sånn juksesuv, men terrengegenskapene her ganske betraktelig forberedt i forhold til forrige utgave. Nå skal jeg prøve ikke sette meg fast i den svingen her, sånn som svenskene gjorde. Litt rolig inn, finne grepet, og så fullgasser. Det faktisk ganske gøy å kjøre sakte. Da vi ferdig for dagen. Det har vært litt av en dag. Vi har kjørt BMW M140 i X-Drive, M240 i X-Drive, ny 320D X-Drive. Vi har kjørt BMW X5, Rolls-Royce Cullinan, Rolls-Royce Ghost og BMW X2. Vi fikk bare 50 minutter på hver post, så det har gått veldig, veldig fort. Jeg håper dere har fått sett nok. Hvis du liker den videoen, må du gjerne gi oss tommel opp, følg oss videre. Følg oss på Instagram, på din side motor_autofil. Og så følg med kanalen her. Her kommer det veldig mye mer spennende. Ja, men takk for i dag. Det har vært helt flott. Ja, ha det godt. Ha det.